får se på meg, tenker jeg. Se på deg? Ja. Mm. Ja, og så folk lurer jo på hvem han faren din egentlig er. Kan ikke du gi en slags introduksjon, fortelle litt om Per Frølich Poppe? Han, det så vanskelig å si var, fordi han mm. fortsatt så viktig for så mange av oss. Men han nok en av de rauseste menneskene jeg har møtt. Unnskyld å si det når han var far din. Men han var oppmerksom, så folk, så ble mer og mer nesten radikal, eldre han ble. Opptatt av at det var plass til alle, og at folk fikk lov til å være det de var. Han var lei av A4-mennesker. Etter å ha laget så fantastiske mye klær og pakket folk inn I gode historier og gode opplevelser og vellykkede historier, så ble han på slutten mer opptatt av å faktisk se inn I folk. Mm. Hvem, altså hva de består av. Mm. Så han var en god lytter. Det lærte han meg I hvert fall, at du skal sette ned og lytte på folk, og du skal ta dem for det de og så skal du slutte å tro at alle må endre seg, alle må bli noe annet enn det de egentlig Ja. Hvordan, har du noen personlige historier, litt sånn, hvordan kom dette til uttrykk I hverdagen med Per? Han var jo I for seg veldig seg selv. Det var så godt å se, fordi I hans verden så bestod det av å lage disse fantastiske klærne. Dyre klær, det skal sies, men de var utrolig bra. Og når folk møtte han, så ble de så overrasket, fordi selv så var han så utrolig ujålete. Og det viser han veldig godt, I, blant annet I bilparken sin. Han hadde bare kun én bil, og det var en Ford Transit som han kjørte rundt I. For der hadde han en sånn plass til klær og til alt, og det var den mest praktiske bilen han visste om. Og skjønte ikke hvorfor folk skulle jåle seg til med sånne svære, flotte biler. Det var jo kundene hans, ikke sant, som kom og kjøpte disse her klærne. Så det var utrolig morsomt å se hvordan han klarte å få folk til å bare lande, altså slappe av og legge en del av disse tingene litt bak seg da. Mm. Så det tenker jeg var et typisk, det var et sterkt trekk for han. Så husker jeg noe helt annet han var I, jeg husker at når vi var yngre så var vi I et korps, spilte korps, både søsteren min og jeg. Og det var et lite korps, Boltrekka skoles musikkorps. På det tidspunktet så reiste han, ikke sant, over hele verden, og klærne ble produsert I Frankrike og Østerrike og Hongkong og overalt. Og så, hvis det var én på hele Boltrekka eller Oslo sentrum som var travel, så var det han. Og likevel så han bare liksom, det potensialet I dette lille korpset, da, som var så lite, og tenkte han, ja, vi må jo få litt fart I det. Så da satte han I gang, og så gikk han inn, og så kuppet han hele korpset, så ble han formann I korpset, og så satte han og tenkte han, vi må få mye flere ungdommer til å bli med dette korpset. Så da fikk han sponsor for noe som heter Kjæreborg Reiser, og så sa han at til den sommeren så skal hele dette korpset på korpset til Italia. Det noen som vil være med? Og det var hele, ikke sant, det hele Boltrekka og Fagerborg og alt ungdommer ville vært med på tur til Italia. Så med det øyeblikket så gikk det korpset fra å være sånn nær 25 medlemmer til bare 120 eller noe. Og så fikk han jo, med masse mennesker, så fikk han jo mye sånn sponsor og folk til å bli med og støtte opp. Og så ble det korpset liksom på rekordtid til en av de aller beste korpsene. Det svingte, det låt så bra på så kort tid. Så når du var på topp, så måtte han løpe videre. Yes. Så, men det var sånn, det går an å få til noe. Og det egentlig fra bare, ingenting til noe. Fra ingenting til veldig mye. Ja. Jeg har en veldig, jeg forteller jo Colosseum litt om mitt forhold til han. Mm. Han påvirket jo meg og på en sterk måte. Mm. Det sitter I skjelettet, men kan ikke du dele den historien med blomstene? Med blomstene? Ja. Hvilket I hagen?
Ja, vet du hva? Fortell meg om den. Det var altså sånn at på slutten av livet hans, så da begynte han å bli ganske syk da. Da hadde han liksom kjørt på og gitt så mye av alle. Gitt så mye av seg selv til alle, ikke sant? I Café Frølich og liksom virkelig vært i reise overalt. Så på slutten så hadde han liksom kun ressurser til liksom å fokusere på barnebarna og sånn. Men da husker jeg at det var en påske, hvor vi dro til fjells. Og så var han i Oslo. Og så kom vi tilbake. Og ikke sant, gresset, snøen var borte og sånn. Så gikk det noen uker, og så plutselig så i hagen så kikket vi da, ikke sant, ned i hagen. Vi bodde i et hus oppe i Vokselia, og så vi at det begynte å dukke opp sånne små, så hva slags blomster var det da? Krokus. Og så hadde han dyrket et sånn krokusfrø liksom, i et hjerte over hele gressplenen. Plutselig så dukket opp sånn, et helt stort hjerte ned over denne svære gressplenen. Så var så rørende, og det var siste liksom, våren. Og det, vi hadde jo ikke hjerte til, de sto der så lenge. Så måtte vi da selvfølgelig slå det ned da. Og så var det så rart, fordi så kom høsten, og så kom vinteren, og så døde han i januar. Mm. Og selvfølgelig, neste vår, så dukket krokusen opp igjen. Da dukket hjertet opp igjen. Herregud. Er ikke det å holde ut? At jeg ikke setter faktisk å holde ut. Så han var, ja, han var et stort hjerte altså. Han hadde et enormt hjerte for folk. Mm. Og det er liksom, i vår tid nå, det er altså, vi er så jævla dårlig tid. Vi er så opptatt av alt vi skal klare hver og en av oss. Og så ser vi ikke på hverandre mer. Og så er det noe med at liksom, hvem tar, altså vi tar ikke ansvar for hverandre lenger, på samme måte. Og den ømheten og forståelsen han viste folk, vi trenger noen. Vi trenger at flere av oss blir inspirert av ham. Vi skal bruke litt tid på Per senere også. Jeg skal bare dele en siste historie. Fordi det er så typisk også selvfølgelig hans måte, fordi jeg skulle opp til eksamen Archie. Det var bare vi to som bodde sammen da. Var det to? Ja, utenfor at moren min hun flyttet ut da jeg var liten. Ja. Så det var egentlig Tine og jeg, og faderen min, Tine flyttet ut til utlandet. Så det var vi to, og så synes han at jeg hadde litt vel høye skuldre enn jeg nærmet meg eksamen Archie da. Det var ikke travle mai-dagen, ikke sant? Men så forsvant han, så han var vel ute på jobbet, og så skulle jeg lese utover den kvelden, opp til norskkortsen. Og så neste morgen, så jeg hadde la meg ganske tidlig, og så plutselig så hadde jeg sovnet, og så våknet jeg ut inn i granskaven med mye bråk. Hva som skjer, altså? Så går jeg ut av soverommet, ut i stua, og da kikker jeg ut, og der ser jeg liksom sånne, noen spanske musikere, med noen svære gitarer, og noen masse kvinner og damer, og alt, og da er det full fest. Og da hadde han vært på byen, så hadde han tatt med de opp, fordi, som han sa, på sitt søs, han skulle liksom få meg til å senke skulderen min litt og slappe. Han mente at dette kommer til å gå kjempebra. Ta det med ro. Han var klink i edru, og var ikke noe sånn. Det var bare, han var så utrolig glad. Så glad for at han var yngstemann nå hadde kommet gjennom, han skulle i eksamen og ferdig med, liksom. Så han skulle liksom feire på sitt sett, fordi å senke skuldrene mine, det var utrolig interessant. Men det var stoppfullt av musikk i dag, og jeg ble jo sittende der noen timer, så jeg må jo... Må gå legge der, liksom. Så gikk jeg på andre siden, så la jeg meg inn i senga hans på andre siden av leiligheten, og så sa jeg noe for seg. Ja, han var kjempekoselig. Jeg sto. Ja, så bra. Du sto. Så vidt jeg var. Kunne også delt, altså Star Wars. Vi er jo Star Wars-fans, og de gamle filmene, Empire, som er den beste. Fortell litt Star Wars-stories. Han har jo blant annet signert bilder av Mark Hamill og Carrie Fisher. Fortell litt. Ja, altså han var jo en sånn type som han fikk jo liksom signerte bilder, og han fikk mye der, men han skjønte jo ikke helt betydning av det, så det ble studiet bort, så det har jeg snublet over litt sånn innimellom etterpå. Noen gang, han var liksom ikke, det som han var opptatt av når det prosjektet dukket opp, det var jo egentlig bare å gi folk en ny opplevelse. Være varme, godt kledd, i fine klær. Så jeg husker
husker jo bare sånn bruddstykker av det. Men det jeg husker godt var at han fløy frem og tilbake og var mye I London. Så vidt jeg husker, I hvert fall flere ganger. Og så var det mange folk som kom også til Oslo, og så laget han, tok han utgangspunktet av noen, en annen modell han hadde, som hadde gått ganske bra I butikkene, som han gjorde om og redesignet. Og så tok han liksom og fikk vite liksom, hva trengte de, ikke sant? Da hadde han først laget noen klær for NRK, tror jeg var vinteren før, hvor de hadde bestilt noe til, en eller annen olympiske leker, eller VM, eller hva det var for noe, hvor de skulle få litt ekstra med lommer og liksom praktiske klær. Så han hadde kjørt en runde på det, og så fikk han dette oppdraget. Og da hadde han liksom litt erfaring, så han bød på ganske mye veldig smarte løsninger, som jeg husker at de falt pladask for. Og så var det det å klare å finne liksom noe som føltes veldig eksklusivt og bare for dem da. Jeg husker at jeg syntes det så veldig grumt og bra ut, det husker jeg. Han var sånn I farta, og så kan du tenke deg at det så mange mennesker, og så var det noe med at hver skulle egentlig få liksom sin riktige størrelse, og noen var korte beina og andre lange armen, og så det var en ganske komplisert ordre. Jeg husker vel ikke hvor klærne hadde blitt produsert I Norge eller Sverige. I Sverige var det kanskje. Det var I hvert fall en ganske stor jobb altså. Tok mye av den høsten. Disse klærne ble jo laget I god tid før de kom. De kom begynte I januar og så kom Lucasfilm kom I mars. Ja. Ja. Da kom det sånn Carrie Fisher og det. Mm. Men Erik, hva synes du om Visit Hoth da? Det fantastisk spennende, det. Herregud, hva dere setter I gang. Det utrolig gromt, og det synes jeg flott. Og så det så deilig å se at folk vil bli med ut dit. Mm. Altså ut I vakreste delen av landet. Mm. Vakreste delen av denne verden, egentlig. Mm. Og det at det blitt laget en så ikonisk del av vår filmhistorie, og det kjenner jeg på, som sitter med det I dag også. Så det klart all grunn til både å være stolt og til å holde liv I denne historien. Så hvis jeg klarer å lage en spillfilm og Return to Finse, da heier du på meg. Crossing fingers. Da heier jeg på. Det bra. Men da avslutter vi, da vil vi bare ønske deg hvis du har anledning og tid, så du hjertelig velkommen til å delta på Finse med Kirsten, med kona. Da spanderer vi oppholdet på dere to, og sånne ting. Så det 40-årsjubileum nå, og så det 40-årsjubileum neste år. Så hvis ikke du kan I år, så kan du komme til neste år. Ja. Men vi synes det hadde vært hyggelig å være ganske tett knyttet til at du føler deg hjemme på Finse, da. Sånn som faren din gjorde. Ja, men det takker jeg og boker jeg for. Ja. Og jeg ønsker dere lykke til med all planleggingen. Tusen takk. Det svært arrangement. Det gøy. Det moro, det Star Wars. Det kjempegøy. Det film. Nei. Film på ekte. Ja. Ok. Takk for det. Og adios.